Ser du som spy, er kun en bra ting. Til slutt kjenner man at den får en fin og tykk konsistens. Det er en bra ting. Kom og se. Sette litt fiskebollekraft for å gi deg den ekstra gode fiskebollesmaken. Har du invitert noen gjester denne middagen? Denne dagen her har vi invitert over Mathias. Han liker til noen fiskeboller. Godt stekt. Vi tar en ekstra en til Mathias. Vi tilsatte mer mjøl. Og nå, en liten hemmelighet mellom bare du og meg. Tidligere setter vi litt curry. Men ikke si det til noen, for det er vår lille hemmelighet. Koselig kok i dag. Neste uke skal vi lære å lage
bon appétit!